Hvilken dag det blir når vi er over. Jeg venter ikke på begravelse, jeg venter på bryllup. Jeg venter på å se Jesus sånn som han er. Det er løftet vi har fått som Guds folk. Vi skal ikke se han sånn som han var i fornedrelsen, men løftet er at vi skal få se han sånn som han er. I han er ikke lenger på korset. Han er ikke lenger i graven. Han er på tronen. Han er i himmelen, og han skal snart hente sin brud hjem dit. Det er det du skal høre om her i kveld. Det er lørdagskveld, og her i Norge så er vi vant med at eh, på en lørdagskveld er det gjerne bryllup. Det er vanlig bryllupsdag i Norge, det er nettopp lørdagen. Men er dere klar over at i Israel så er en vanlig bryllupsdag, det er tirsdagen? Og hvorfor akkurat tirsdagen? Jo, det er fordi at det står i Skapelsesberetningen at når Gud skapte, så så han på det han hadde gjort, og det var overmåte godt alt sammen. Men når han kom til den tredje dag, som er tirsdagen, så står det i Skapelsesberetningen at det var godt to ganger. Og det står det ikke om de andre dagene. Så for jødene har det alltid vært sånn det er noe spesielt med tirsdagen. Så hvis jeg vies på en tirsdag, så har jeg muligheter for å få dobbelt velsignelse, for Gud sa at det var godt To ganger bare om den dagen. Og Da forstår vi kanskje bedre et bibelord, som vi har lest alle sammen mange ganger, på den tredje dag var det et bryllup i Kana i Galilea. Nå er det jo blitt litt annerledes her i Norge nå, da de har tukla med dagene, så tirsdag har blitt den andre dagen, men ifølge Bibelen så er søndagen den første dag i uka. Og mandagen er den andre, og tirsdagen er den tredje. Vil du være med på bryllup nå? Nå skal vi ha fest og glede. Og det trenger vi å ha i Guds menighet. Vi er ikke noen hengehuer, er vi det? da? Vi, vi går ikke med hodet bøyd og ser nedover, vi ser oppover. Vi ser opp til Jesus, som er den herliggjorte, og som er på tronen. Og så venter vi på Han, for Han venter faktisk på oss. Og Det er det vi skal få høre om i kveld. Vi skal lese nå både fra den siste og den første boka i Det nye testamentet. Vi skal lese altså fra Johannes' åpenbaring og fra Matteusevangeliet. Og det handler om bryllup, begge deler. Vi slår opp i kapittel 19. I Johannes' åpenbaring. For det vi hører om i kveld, det er lammets bryllup. Og Her står det i kapittel 19, og fra det sjuende verset.: La oss glede oss og fryde oss og i ham æren. For lammets bryllup er kommet, og hans brud har gjort seg rede. Det er henne gitt å kle seg i rent og skinnende fint lim. For det fine lin er de helliges rettferdige gjerninger. Og han sier til meg, Skriv! Salige er de som er innbudt til lammets bryllups måltid. Han sier til meg, Dette er Guds sanne ord! Og Så går vi til Matteusevangeliet, og der leser vi i kapittel 25. De tretten første vers. Da skal himlenes rike være å ligne med ti jomfruer som tok lampene sine og gikk ut for å møte brudgommen, men fem av dem var uforstandige og fem kloke. De uforstandige tok lampene sine, men de tok ikke olje med seg, men de kloke hadde også tatt med seg olje i kannene sammen med lampene sine. Da det dro ut før brudgommen kom, slumret de alle inn og sov. Men midt på natten lød det et rop, Se brudgommen kommer, gå ham i møte! Da våknet alle jomfruene og gjorde lampene sine i stand. Men de uforstandige sa til de kloke, Gi oss av deres olje, for lampene våre slukner. Men de kloke svarte, Nei, det ville ikke bli nok både til oss og til dere, gå heller til dem som selger, og kjøp til dere selv. Mens de var borte for å kjøpe, kom brudgommen, og de som var rede, gikk inn med ham til bryllupsfesten, og døren ble stengt. Til sist kom da også de andre jomfruene, og de sa, 'Herre, Herre, lukk opp for oss.' Men han svarte og sa, 'Sannelig sier jeg dere, jeg kjenner dere ikke.' Våg derfor, for dere kjenner ikke dagen eller timen. Bibelen den slår fast at mellom Kristus og menigheten så er det et kjærlighetsforhold. Og en som forsto noe av dette kjærlighetsforholdet, det var døperen Johannes. Han ryddet jo vei for Jesus. Og han sier en dag:" Den som har bruden, han er brudgom. Bak denne kjærlighet mellom brudgom og brud, så står faktisk Gud selv. Han presenteres i vår Bibel som kjærlighet. Har du lagt merke til det? Det står aldri i Bibelen at Gud er kjærlig. Det blir for svakt. Men han er kjærlighet. Han er selve kilden og opphavet til kjærligheten. Og denne Gud Fader, han har vært opptatt med å skaffe en brud til sønnen sin Jesus Kristus. Det var vanlig skikk blant jødene i gammel tid. Hvis vi går 4000 år tilbake i historien, da Abraham levde, så var det alltid sånn faren skulle sørge for å skaffe en brud til sønnen sin. Og vi har et langt kapittel i Første Mosebok som handler nettopp om dette, nemlig kapittel 24, hvor vi leser om Abrahams tjener som sendes over 80 mil av gårde for å skaffe en brud til Isak. Abraham ville så gjerne at bruden til sønnen hans skulle komme fra folket som han selv kom ifra. Derfor måtte tjeneren sendes helt til Mesopotamia. Og så forteller Bibelen det var den eldste tjeneren til Abraham som ble sendt. Og vi kjenner navnet hans. Det var Elieser. Og han får med seg smykker, og han får en oppgave å finne en vakker, pen kvinne som kan være en passende brud for Isak. Og han ber inderlig til Herren:" Må reisen min lykkes." Og så fortelles det da i kapittel 24 i Første Mosebok. Det ble en vellykket reise. Han lar seg lede av Gud, og han finner en, en vakker pike som heter Rebekka. Og han går flere runder med Rebekka, og han har med smykker fra Isak til henne, og han overbeviser henne om. Det er best at du får møte denne Isak og dele livet sammen med han. Og så står hun der en dag da Rebekka sammen med sine nærmeste, og så spør de henne, vil du reise med denne mannen som har kommet på besøk, og som har dette spesielle oppdraget? Og så svarer hun, ja, det vil jeg. Jeg syns det er et veldig flott kapittel, et lærerikt kapittel for oss som er her i dag, og som er kristne, og som tilhører den levende Guds menighet. Vi har vært gjenstand for at Gud har sendt en til oss for å overbevise oss om at vi trenger Hans sønn, trenger å møte ham og dele evigheten sammen med ham. Tenk, Gud sendte den Hellige Ånd. Han sendte ikke bare, bare Sønnen til verden, han sendte også Ånden til verden! Og hvorfor sendte Gud Fader Ånden til verden? Det var for å overbevise verden om synd, og om rettferdighet, og om dom. At vi trenger en frelser, alle sammen. Vi har vært i ulykka, alle sammen. Det er gått gærent for oss alle sammen. Vi har bommet og feilet hele gjengen. Alle står vi skyldige innenfor Gud. Vi har intet å rose oss av. Alle trenger vi nåde. Og Guds ånd er nettopp den nådens ånd som forteller oss denne veldige sannhet. Vi trenger å møte Jesus, for han er full av nåde, og han er full av sannhet. Jeg har satt kursen for å møte en jeg aldri har sett. Jeg. jeg tror på en her i kveld, og jeg bekjenner hans navn ved å forkynne Guds ord til dere. Jeg har aldri sett Jesus ennå, ansikt til ansikt. Jeg har sett ham mange ganger i ordets speil, og han blir skjønnere og skjønnere for meg for hver eneste dag. Men en dag, venner, så skal jeg se ham face to face. Det er mye bedre enn Facebook. Det er jo det folk holder på med i dag. Det er den sosiale kontakten de har med hverandre. Men tenk å se opphavet vårt, Frelseren vår, Herren vår se ham face to face. Tenk når jeg, min Frelser, skuer, og Hans åsyn møter mitt. Da er jeg fullt tilfredsstilt. Da er jeg fullt mettet. Da er jeg fullkommen, like fullkommen som Han er fullkommen. Dette taler Bibelen en hel del om. Han tror vi på uten å ha sett ham, sier apostelen Peter. Men om ikke du har sett Jesus, du har blitt overbevist. Jeg var 15 år når jeg ble frelst. Jeg ble frelst i min egen seng hjemme. Jeg vokste ikke opp i noe kristent hjem, men jeg hadde en kamerat som fikk meg til å høre Guds ord, og Så ble det sådd noe i i hjertet mitt. Og i februarnatt i 1967, så gikk jeg over fra døden til livet. Jeg ble et nytt menneske. Den hellige ånd var der og overbeviste meg om jeg trengte Han som er veien, sannheten og livet. Hva var det som skjedde den natta med meg? Jeg ble forlovet. Vet du at du som er kristen, du som har latt deg overbevise av Den hellige ånd at du trenger Jesus Du er blitt forlovet! Paulus sier til korinterne:" Jeg forlovet dere jo med én mann," 'for å fremstille en ren jomfru for Kristus'. Den jødiske bryllupsskikken den begynte alltid med forlovelse. Og Her i Norge var vi vant med tidligere det sto i avisene at den og den har forlovet seg. Det er sjelden å se sånn i dag. Men det var sannelig forpliktende i tidligere tider. Ja, forlovet du deg i Israel i gammel tid, så var det faktisk en skriftlig, bindende ekteskapskontrakt. Så Vi leser om Josef og Maria i Bibelen. De var bare forlovet, men de drar fra Nasaret og de drar til Betlehem for å innskrives i manntallet. Og Maria kalles for Josefs hustru før de var gift. Hvorfor det? Fordi de var skriftlig forlovet. De var bundet til hverandre, og skulle den forlovelsen heves, så måtte det skje med skilsmissebrev, faktisk, i de dager. Vi som er blitt frelst, vi er kommet inn, ikke i et løst forhold til Jesus, men i et bindende forhold til Jesus. Han som binder både oss og dere fast i Kristus, sier Paulus, det er Gud. Som også har salvet oss. Han har bundet oss til Jesus med bånd som ikke kan brytes. Jeg er ikke lenger min egen, jeg er hans. Og mitt vitnesbyrd til dere her i kveld, det er godt å være hans. Jeg brukte det uttrykket en del for år tilbake. Da hadde jeg en del møter sammen med hans svarte hatt. Vet ikke om noen av dere kjenner han. Det er far til Egil Svartdal som har vært så mye på tv-skjermen. Og Han var blitt en gammel mann, og jeg var en del yngre. Så på en del av møtene jeg var sammen med han Svartdal, så satt han og talte, og så sto jeg. Men Gud var med oss begge to. For han har jo gitt løftet enten vi sitter eller står, så er Herren hos oss, ikke sant? Og så, så var det på et sånt møte hvor han satt og jeg sto og talte. Og så går jeg opp på prekestolen og så sier jeg, det er godt å være hans, sa jeg. Ja, hva mener du med det, sa han, for han var litt av en skøyer, han, vet du. Så han sa, er det Lathans eller Smalhans eller Sankthans du tenker på? Nei, jeg tenker på, det er godt å være Hans. Det er godt å være bundet til Kristus. Han har gitt livet sitt for meg. Det sto i ekteskapskontrakten i gammel tid, for brudgommen måtte betale en pris for å få seg en brud. Og vet dere hva Efeserbrevet sier? Du har lest fra det brevet til innledning, men går vi videre i det brevet til det femte kapittel, så står det:" Kristus elsket menigheten og ga seg selv for den." Dere sang så flott om Golgata i stad. Om balsamen fra Golgata. Hva var det Jesus gjorde på Golgata? Ofret han fremmed blod? Nei, han ofret sitt eget dyrebare blod. Han har særskilt blodtyper, skjønner du. Det var Guds blod, faktisk, som rant i Jesu årer. Derfor står det om menigheten at den er vunnet ved Guds blod, står det i apostlenes gjerninger. Det var noe guddommelig som skjedde der på Golgata da han vant seg en menighet. Han, han utholdt lidelsene, han utholdt vanæren, for det var en glede som ventet Kristus. Og det var å se bruden hjemme en dag. Jesus ga ikke noe. Han ga alt for å få seg en menighet. Han elsket så. Men han vil gjerne ha respons, for det hjelper jo ikke om han gjør alt og gir alt, hvis ikke han får noe respons på det han har gjort. Han har sagt ja til oss. Golgata er Guds rungende ja til oss mennesker. Men vi må si ja til han som sa ja først. Hvordan gjør vi det, da? Ved å bli forlovet med ham. Komme inn i denne forbindelsen med ham. Og det gir seg uttrykk på to måter, gjennom to handlinger som Jesus innstiftet. Den ene handlingen innstiftet han før Gollgata, den andre etter Gollgata. Det var nattverden, og det var dåpen. Hva var det Jesus sa den siste kvelden, hvor han lå til bords? For det var det de gjorde under påskemåltidet. Og heldigvis så er det oversatt sånn nå i norsk bibel. Før så sto det de satt til bords. Men det er vakker skikken – de lå til bords. Og Det var en som lå opp til Jesu bryst ved nadværen, han het Johannes. og Han har skrevet hele Jesu avskjedstale. Han fikk med seg alt sammen, de lå til bords sammen med Mesteren. Så bryter han brødet, så velsigner han kalken, og så sier han, drikk av den alle. Han rakte dem kalken, og han ba dem om å drikke av vinen. Er vi klar over det, vi som er her i kveld? Det var en vanlig skikk i Israel. Når den vordende brudgom ville ha seg en vordende brud, så fortalte han hva han var villig til å betale, og når han hadde gjort det, så spurte han henne, vil du ta dette vinglasset og drikke av det, som tegn på ditt ja til mitt ja? Så det har veldig Betydning, dette uttrykket som Jesus bruker. Men det var ikke nok på den tiden at man skulle drikke av vinglasset. Man skulle også foreta seg et renselsesbad. Og jødene, de har vært vant med renselsesbad. De kaller det for Mikve. Og i disse badene så døpte de seg selv, faktisk. Og kvinnene gjør det fremdeles i Israel. Når en gudfryktig jødisk kvinne i dag vil være ren innenfor Gud, så dukker hun seg ned i Mikve for å holde seg ren ifølge Moselov. Hva var det Jesus sa etter oppstandelsen? Dere som har sagt ja til meg, dere skal la dere døpes, han. Der kommer dåpen inn. Begge deler er befalt av Jesus. Nattverden før Golgata, dåpen etter Golgata, og både dåp og nattverd taler om vår bekreftelse til ham, for han har sagt et rungende ja til oss. Dette har fulgt Guds menighet i 2000 år, disse to hellige handlinger, dåp og nattverd. Jødene de har hatt omskjærelsen og sabbaten. de har tegn som har fulgt dem i, i 4000 år omtrent, men vi har hatt dåp og nattvær i 2000 år. Det følger fremdeles gudsmenighet. Men så var det vanlige også en skikk i tillegg til dette at en vordende brud hun skulle drikke av vinglasset, og hun skulle foreta et renselsesbad. Så fikk hun smykker av sin vordende brudgom. Vet du at når Jesus hadde vært her, så delte han ut gaver fra himmelen. Og Det Gud deler ut, er ikke bare frelse. Han deler også ut utrustning. Vi ser det tydelige Feserbrevet. Der kalles frelsen for Guds gave, men utrustningen, den kalles for Kristi gave. Frelsen er lik for alle oss her i kveld, men utrustningen er forskjellig. Det er alt etter det målet av tro som enhver av oss har fått. Men vi har fått noen smykker, vi har fått noe utdelt. For Efesebrevet sier:" Han for opp i det høye og bortførte fanger... Han ga menneskene gaver." Var det ikke det som skjedde på pinsedag? Det var litt av et gavedryss fra himmelen. Så frelsen, det er Guds nådegave i Kristus Jesus. Men det er mange andre nådegaver også. Det er utrustning som bruden skal smykke seg med. I påvente av bryllupet. Så var det vanlig skikk i Israel at når de to hadde sagt ja til hverandre og undertregnet ekteskapskontrakten, så sa den vordende brudgom Jeg går bort for å gjøre i stand et sted. Har du hørt det uttrykket før? Det var nettopp det han brukte i avskjedstalen sin. Når han lå til bords med disiplene, så var det altså en kjærlighetserklæring. Nå går jeg av gårde, jeg reiser et sted for å gjøre i stand til bryllupet som skal finne sted en dag. Det var alltid skikken i Israel, det var brudgommens oppgave å gjøre i stand bryllupskamre som bare de to skulle ha sammen på bryllupsnatta. Det var hans oppgave å utføre. Og hvor skulle bryllupskamre lages? Jo, det skulle alltid lages der hvor brudgommen kom ifra. Derfor gikk Jesus til himmelen. Har du tenkt på det? Han var ikke så lenge her på jorda. Første gang han var her. Han var her bare i 33 15 år. Og så gikk han sin vei. Han gikk hjem, for han skulle gjøre i stand for deg og meg, fordi vi skal møte ham face to face en dag. Når noen blir forlovet her i Norge, så er vi vant med at de forlovede, de er mest mulig sammen. De ønsker å se hverandre mest mulig. Og noen av dem henger jo nesten på hverandre. Men Det var slettes ikke skikken i Israel når Bibelen ble skrevet. De forlovede de dro fra hverandre etter å ha undertegnet ekteskapskontrakten. De var gjerne fra hverandre et års tid, for de skulle forberede seg til den store dagen. Brudgommen skulle gjøre i stand et rent og pent sted eh, i sin fars hus. Var Det ikke det han sa da. I min fars hus er det mange rom. Jeg husker i flere år så lurte jeg veldig på det ordet. Hvorfor står det at det er mange rom? Jeg skulle få rett i en begravelse, og så, så hører jeg en stemme tydelig sier til meg, det er mange rom fordi det er så god plass der oppe. Det er ikke trangt om saligheten i himmelen. Det kan være trangt mange ganger her. Det kan være lite nåde å få hos andre mennesker, men det er aldri lite nåde å få hos Gud. Hos ham er det nåde over nåde. Det er den ene nåde etter den andre. Han er nemlig all nådes Gud. Sånn er han. Så det er plass til oss alle sammen. Alle som vil være der hvor han er, kan få plass. Han har gått hjem til sin far for å berede oss et sted. Og vi har fått noen smykker utdelt. Smykker du deg for bruden? Tar du i bruk de talenter og den utrustning Herren har gitt deg? Eller graver du det ned i jorda? Det står om en sånn som var redd. Er det redsel som har grepet deg som kristen? Er det menneskefrykten som binder deg? Eller øver du deg i Guds frykt? Så du blir frigjort i ditt kristenliv. Så du som lem på Kristi legeme virkelig kan være i funksjon. Det er jo best at vi er i funksjon, da. Det er ikke så godt med et legeme som er hemmet eller handikappet. Du får ikke gjort så mye da. Av og til så må jeg nesten smile, jeg kan lese i avisene et uttrykk vi bruker her i Norge fungerende sogneprest, står det. Som om de andre ikke fungerte. Han vil vel at vi skal fungere alle sammen. Og så er sannheten i den nye pakt som vi lever i – vi er prester alle sammen, er du klar over det? Alle som tror på Jesus Kristus, tilhører i dag et hellig presteskap. Men han vil at vi skal være i funksjon i denne prestetjenesten. Det står jo om en prest som ikke var i funksjon. Det var faren til døperen Johannes. Han trodde ikke på englebudskapet han hørte. Han sto som en stumtjener i ni måneder. Tenk på det! Tenk å være stumtjener! Og så var du egentlig i oppgave å lyse velsignelsen utover andre mennesker. Men det ble håp for han Sakaria, også, for dagen kom da sønnen skulle omskjæres. Og så vil de ha greie på hva skal han hete, og han kunne ikke si et eneste ord, men så tar den fram ei tavle, og så skriver han på tavla Johannes er hans navn. Hva var det egentlig han skrev da? Han skrev Herren er nådig, for det er det som Johannes betyr. Og i samme øyeblikk som presten skrev Herren er nådig, så ble tunga hans løs, og så ble den fylt med Den hellige ånd, og så begynte han å tale profetiske ord om Johannes og hans oppgave. Jeg skal si at det går an å komme i funksjon, altså. Men da må Herren få rom i oss, og ikke andre saker. Så vi kommer i bevegelse for Herren. Han, han forbereder seg til den store dagen, og han sier på tampen av Bibelen, 'Se, jeg kommer snart'. Hvorfor sier Jesus det, at han kommer snart? Han lengter etter å se bruden. Han venter på bryllupsdagen. Venter du? Jeg møter kristne som er mer opptatt med krig og antikrist og alt det forferdelige som skal komme over verden. Det står om de ting også. Det skal komme forferdelige ting, og fryktelige ting skal skje, men jeg skal betro dere her i dag, jeg venter ikke på antikrist. Jeg venter på Jesus fra himmelen, han som frir oss fra vreden som kommer. Det er det jeg venter på. Jeg venter på å se Han sånn. Som han er. Og han venter på et vink ifra sin far. Du skjønner, det er et enestående forhold mellom faderen og sønnen. Han sier jeg og faderen, vi er ett, sa han. Og dem trenger ikke å si så mye til hverandre, faderen og sønnen, dem skjønner hverandre ut og inn. Dem har evig vært sammen. Og derfor har vi en flott sang. Og jeg vet at disse sangevangelistene, Egil og Arne, jeg tror de var kanskje i disse strøkene her Og var det de sang i mange år, når de dro land og strand rundt, på et vink ifra sin far Han henter brudeskaren hjem. Å, min venn, skal du da være iblant dem. Det er en brudeskare som skal hentes hjem. Kristi brud, det er ikke bare én kvinne, det. Borti I Sverige, i Knutby, så var det ei dame som trodde hun var Kristi brud. Men det var en stor misforståelse. Kristi brud, ifølge Bibelen, det er en hel skare som vi ikke har oversikten over hvor mange er, men som Herren har oversikten over, for han kjenner sine, og han vet hvem han skal hente en dag. Og da er spørsmålet skal han hente deg, eller skal du bli igjen her, på dette stedet? Mens de andre rykkes opp ifra dette stedet. Er du bare en navnkristen, eller er du en levende kristen? Det går an å ha et skall, vet du, uten å ha en kjerne. Av og til når vi knekker nøtter, så knekker vi skallet, og så oppdager vi Det var visst ikke noe mer enn et skall. Det var ikke noe kjerne. Er du en kjernekristen? Har du et hjerteforhold til Herren, eller er det bare et munnhell? At du er en kristen. Det er noen som sier til meg at Ja, jeg bor i Norge, sier dem. Og derfor er de kristne. Og du snakker med andre. Jeg er døpt og konfirmert, sier dem. Og så tror de at det er i orden. Han ser til hjertet ditt. Og så leste du noen forløsende ord til å begynne med i kveld. Den som har sønnen, han har livet. Men har vi ikke Guds sønn, så har vi ikke livet. Vi må ha samme liv som Jesus! Skal vi bli hentet av ham en dag? Det er som hvis jeg tok en magnet her fram nå og tok den over sagmugg, så ville ikke sagmugget blitt tiltrukket magneten, for det er ulikt stoff i dem. Men hvis det var jernspon, så ville jernsponet bli trukket til magneten fordi det er samme stoff i det. Det er det det spørres om. Når Jesus kommer igjen, har du det samme livet som han. Har du den samme ånd som han? For har vi ikke Kristi ånd, da hører vi ikke Kristus til. Men vi hører Kristus til, fordi vi er blitt forlovet med ham. Så var det vanlig skikk også i Israel når du ble forlovet, så tok den vordende brud, hun tok et slør frem, og så ble hun en tilsløret kvinne. Og dette å være tilsløret, det var et uttrykk for nå er jeg opptatt, så disse frierne, dem bør ikke komme engang og prøve seg, jeg er opptatt. Har du et sånt klart vitnesbyrd som kristen, jeg er opptatt, du hører Kristus til, du har nok i Han, du trenger ikke å fare hit og dit for å få hjelp og for å støtte og velsignelse, men du har nok i Han. Møter Kristne i dag de søker inn i mange ting. I healing, i alternative kunster, for om mulig å få hjelp, helse til enhver pris. Jeg har lyst til å si til forsamlingen her i kveld Hvor skal vår hjelp komme fra? Den kommer fra Herren, himmelens og jordens skaper. Han er ikke bare din frelser. Han sier, 'Jeg er Herren din lege'. Han har omsorg for hele mennesket, også det ytre hos deg. Gå til Herren med din sak! Legg det frem for Han! For du hører Ham til, du hører Kristus til. Og han venter bare på et vink ifra sin far for å hente oss. Det var nemlig faren i Israel som bestemte når bryllupsdagen kom. Det var ikke brudgommen, det var ikke bruden, men det var brudgommens far. Og det stemmer med Jesu uttalelse, for han sier dag og time kjenner ingen, ikke engang englene i himmelen, ikke engang sønnen, men bare Faderen. Og det bibelordet det er det mange som har vært forundret over gjennom årene, og det er massevis av forklaringer på det bibelordet, men det enkle er gjerne det beste. Er det ikke sånn i reklame nå, da? Så det er gjerne en enkel forståelse på mange vanskelige bibelord, og den enkle forståelsen du hører her i kveld, det er at det var faren som bestemte det. Derfor vet ikke sønnen det før han får et vink ifra faderen. Men da setter han kursen der hvor vi er, for vi er fremdeles på jorda. Og noen av oss er oppe på jordskorpa ennå, for vi er, vi er de levende i Kristus. Og så er det andre som er under jordskorpa, for dem er gravlagt. De er i gravene. Men vi skal ikke komme i forveien for dem som er i gravene. Dem skal først oppstå. For han kommer for å hente sin menighet. Og så var det vanlig sikt at når brudgommen hentet sin brud i de dager, så kom han selv for å hente bruden. Når det ble sendt ut én av faren for å få uh, en brud til sin sønn, så, så kunne det være en tjener som Elieser, men når bruden skulle hentes, så var det brudgommen selv som kom. Dette sier Paulus Herren selv skal stige ned fra himmelen med et bydende rop, med overengels røst og med Guds bassoon. Jeg syns det er enda sterkere hvis vi leser dette på engelsk, for der står det 'The Lord himself'. Det er noe majestetisk over det når han som steg opp på himmelfartsdagen, når han stiger ned, for med et bydende rop, et kommandorop og overengels røst, og med Guds basun Basun, det er egentlig en sjofar, et bukkehorn, som de brukte. For det kunne jo tenkes at bruden sov når brudgommen kom, og da måtte hun vekkes. Og de døde i Kristus, de må i hvert fall vekkes av gravene. Er du klar over de første kristne? De kalte sine gravplasser for dormitorium, ikke krematorium. Men dormitorium Og det betyr soveplasser. Hva er det som sover? Jo, det er kroppen som sover i jorden. Ånden vår går rett hjem til Herren ved dødsøyeblikket, men kroppen, den smuldrer opp i jordens muld. Men den skal vekkes opp ved et kommandorop av Jesus. Lasarus kom ut, sa han en dag. Da kom det en ut. Men tenk når han kaller ut alle de døde i Kristus, da Og så henter han oss som lever på jorden og hører ham til. Jeg er veldig glad jeg er i Kristus, Jesus, jeg. Ja. Det var det uttrykket du begynte med her i kveld. Det er favorittuttrykket til Paulus. Og Jeg tenkte i mange år for før var det sånn jeg måtte fylle ut selvangivelsen sjøl. Selv. Men nå er det myndighetene som gjerne fyller ut selvangivelsen for deg på forhånd. I hvert fall jeg har hatt det sånn. Og I mange år så sto det at jeg måtte fylle ut med navn og adresse, og så sto det 'stilling'. Og da har jeg skrevet Hver gang det har stått 'stilling' og jeg måtte fylle ut, så jeg har skrevet 'pastor'. Jeg har hatt lyst til å skrive noe annet. Jeg har hatt lyst til å skrive 'I Kristus Jesus'. Men jeg regner med at ligningsmyndighetene forstår seg ikke noe særlig på det. Det er litt overvettelse for dem. Ja. Så derfor har jeg skrevet det litt mer på et sånt jordisk plan. Men jeg er egentlig satt med ham i himmelen. Jeg tilhører ikke her nede. Jeg tilhører der oppe. Og derfor skal jeg hentes herfra og opp. Jeg venter på et opprykk, jeg. En bortrykkelse ifra denne jord. Israel som folk, de samles fra alle verdenshjørner, og vi var inne på det i går, han samler dem gjennom fiskere som fisker dem hjem, og jegere som jager dem hjem. Til slutt skal han samle dem ved engler. De utvalgte engler skal sendes ut og samle dem ifra alle verdenshjørner. Men når menigheten hentes, så sender han ikke ut engler for å hente oss. Han kommer selv ned for å hente oss. Det er brudgommen som henter sin brud. Det står veldig mye om bryllup i Bibelen. For det er mye kjærlighet der, vet du. Det er mange som tror at det er dom og bedrøvelse, men det er mest kjærlighet, altså. Og det er det vi må få tak i. Bibelen begynner med et bryllup og slutter med et bryllup. Det begynner med Adam og Eva og slutter med lammet. Og det sprud, ikke sant? Og midt i boka så er det bryllup der også. Det er Salomo og Sulamitt. Det er Salomos høysang. Og når du leser Salomos høysang, så leser du om den dagen Salomo kalte 'min hjertegledes dag'. Bryllupsdagen da han skulle få se sin Sulamitt. Og da bar de Sulamitt til Salomo på en bærestol, men hun var fremdeles tilsløret. Hun hadde sløret over ansiktet. Derfor står det i Salomos høysang:" Hvem er hun som kommer opp ifra ørkenen? Og de ufrelste, dem lurer av og til hvem du og jeg er, for dem vet ikke hvem vi er. Er du klar over det? Verden kjenner ikke oss. Fordi den ikke kjenner ham som har frelst oss. Så når vi forsvinner fra denne jord, så forsvinner vi som en tilsløret kvinne. For bryllupet har ennå ikke funnet sted, vi er ved avslutningen av forlovelsesperioden. Men den er snart slutt, og snart, venner, så blir det gedigent bryllup. Kongelig bryllup. Både i himmelen og på jorden. Og jeg er en sånn Ole Brumm-predikant som sier, 'Ja takk, begge deler'. Jeg tror at Gud har planer både med det der oppe, men også med det her nede. Så vi skal først opp, men så skal vi ned sammen med Jesus. Først så skal det bli bryllup, men så skal det bli bryllupsmåltid. Det er to forskjellige ting, det. For i selve bryllupet i gammel tid, så var det de to det gjaldt! Bare de to! Det var selve vielsen. Og Derfor har vi noe av denne skikken i Norge. Vi har vielsen gjerne i kirken, men vi har festen på et selskapslokale. Det er på to forskjellige steder. Og på samme måte har Herren bestemt at lammets bryllup, det skal skje i himmelen, men lammets bryllups måltid, det skal skje faktisk her på jorden. Han har ikke glemt jorden, skjønner du. Det er noen kristne som, som skyver alt opp til himmelen, og fordi de skyver alt opp til himmelen, så forsvinner jo Israel, for da er alle Guds jordiske planer borte, men de er ikke borte! Vi trenger å få se dem, og vi trenger å, å se at vi som er her, og som skal stå som kongelig brud en dag, vi skal være konger på jorden etterpå. Fordi vi skal herske sammen med Kristus. Det skal jeg tale mer om i morgen formiddag. Men det er veldige planer han har, skjønner du. Så vi må bli med på Guds planer. Og så må vi ikke tenke smått om disse ting, for det er gedigne planer han har, som har ligget i hans hjerte fra evighet av. Men jeg venter på et opprykk. Det gjorde han Ludvig Carlsen også, som startet Evangeliesenteret. Den spurte Ludvig Carlsen. Har du sørga for fallskjerm når du går av med pensjon? Gyllen fallskjerm, Ludvig, sa de den. Jeg trenger ikke noe fallskjerm, jeg, sa han. Jeg skal ikke ned, jeg, sa han. Jeg skal opp, jeg, sa han. Ja. Han trodde på et opprykk. Ja. Han trodde at like som Jesus ble opphøyet i himmelen, så skal også menigheten opphøyes til himmelen. Vi skal hentes hjem som sulamitt. Ble hentet hjem i bærestol, så skal vi hentes hjem til himmelen. Og det første som skjer, venner, når vi kommer til himmelen, det er at han fremstiller hele familien for sin far og for englenes myriader. Og så sier han, 'Se, her er jeg', sier han. 'Og de barn som Gud har gitt meg.' Det må bli en mektig dag, for nå er det bare ett himm... Ett menneske i himmelen, i herliggjort legeme. Og det er han som sitter ved Guds høyre hånd. Han er gått inn som forløper for oss. Men tenk når vi kommer etterpå, da. Hele menigheten. Han skal ikke hente en halv menighet. Han skal hente en hel menighet. Hjem til himmelen. Og da er ikke spørsmål om hvor mye du har gjort i Guds rike, det, det, det spørres det ved en annen anledning der hjemme, men først skal du fremstilles. Og adgangsbilletten til himmelen, den heter rettferdiggjørelse. Det har jeg lyst til å si til dere alle sammen, for her vet jeg mange sliter, og mange spør meg er jeg rede nok? Blir jeg med når Han kommer? Er jeg ferdig til den dagen? Og jeg pleier å si til sånne mennesker Nok er nok, sier jeg. Det er nok, det som Jesus gjorde. Vi må hvile i det han har gjort! Det holder under alle forhold! Og det holder den dagen da han henter menigheten hjem. Det er av nåde vi kommer hjem. Men han fremstiller oss alle først. Hvilken fremstilling! Det er en yndig, yndig kvinne. Som menigheten er, som kommer hjem. Uten flekk eller rynke eller noe sånt, sier Bibelen. Så det er ikke noe sånn skrukkete, gammal kjerring han fremstiller i himmelen. Nei da. Det er den skjønneste brud. Vi er lyteløse, vi er feilfrie. Vi har fått adgang gjennom Kristi rettferdighet. Og så møter vi jo han som er den skjønneste blant oss alle, da. Men etter at han har fremstilt oss, så skal han prøve oss. Ikke i samlet tropp. I samlet tropp så drar vi hjem. De døde i Kristus og de levende i Kristus samlet så drar vi hjem til himmelen. Men enkeltvis så skal vi bedømmes der hjemme i himmelen. Vi skal til noe som heter Kristi domstol. Og der er ikke spørsmål om frelse eller fortapelse, for alle som er ved Kristi domstol, er frelst. Men vi skal bedømmes hvordan jordelivet har vært. Vi skal inn i prøvekamre, venner, før vi skal gå inn i bryllupskamre. Er vi klar over det? Det er heldigvis ikke politikamre, men det er prøvekamre. Han skal ikke ta deg. Men han skal prøve jordelivet ditt, om det består ildprøven, om det er holdbart, materialet du har bygd med, for fundamentet, det holder. Det er Kristus. Det holder i all slags vær. Men bygger vi med tre, høy og strå, så brenner det opp når ilden berører det. Men er det som gull og sølv og edle stener, så består det ildprøven der hjemme. Det er viktig at det er ildfast, det vi holder på med. Jeg blir minna av og til med det, for det, hvert fall der jeg, bor, jeg bor der Norge begynner, jeg. I Halden. Der har vi AA på skiltene. Og det hender at det er en bil som kjører rundt i Halden. Vet du hva det står på den? Det står på engelsk 'Firesafe'. Ja, altså Det tåler til og med ilden. Og da spørs det om det er en sånn kvalitet over kristenlivet vårt at det består ildprøven der hjemme. Da er det spørsmålet om å få lønn, eller tape lønn, eller å få full lønn, alle de tingene nevnes i forbindelse med Kristi domstol. Men hvis du har vært hos en klesforhandler, hvis du har vært i prøverommet og sett at det, det du har på deg, det passer akkurat for deg, da kan du ta det med som stas når bryllupet kommer. For det er nettopp det Bibelen sier, 'Bruden gjør seg rede'. Og når er en brud rede for bryllupet? Det er når hun har fått brudestasen på. Og den får vi på etter å ha vært i prøverommet. Når vi kommer ut av prøverommet og ildprøven i himmelen. Det som sitter igjen, det som har bestått ilden, det blir brudestasen vår. Det var det jeg leste for dere her i kveld. La oss glede oss og fryde oss, og gi ham æren! Lammets bryllup har kommet, og hans brud har gjort seg rede, og det er henne gitt å kle seg i rent, skinnende fint lin, for det fine lin er de rettferdiges hellige gjerninger. Så du kommer hjem i kraft av rettferdiggjørelsen, men du får brudedrakten i kraft av helliggjørelsen. Fikk du tak i det? Da kan du grunne på det. Vi skal være med på bryllup der hjemme. Vi skal vies til Kristus, for vi er jo allerede forlovet med ham. Nå varer jo et bryllup i Norge ikke så lenge, gjerne, da, men i Israel så var det sånn at det kunne vare ei hel uke. Så Derfor står det om bryllupsuke i Bibelen. Og etter at vi er blitt viet til Kristus i himmelen, så skal vi ned på jorden for å feire festen sammen med alle gjestene. Og det er i den forbindelse vi har Matteus 25, med de ti brudepiker, de ti jomfruer. Det er enkelte som har prekt over den teksten på den måten at folk har blitt urolige, og dem lurer på «Er jeg rede da til å være med. Er det bare halve menigheten som blir med? Når Jesus kommer igjen, og så har de lest den lignelsen på den måten. Hør i kveld, den lignelsen står i en spesiell sammenheng. Da, står det, skal himlenes rike være å ligne med ti jomfruer som gikk ut for å møte brudgommen. Og bruden, står det i flere av de eldste håndskriftene. Og da blir bildet fullstendig. For det var det som var skikken. Når disse to var blitt viet der hvor brudgommen kom ifra, så dro de dit hvor bruden kom ifra for å ha det store selskapet, den store festen. Og da var det vanlig med lysprosesjon ved nattetid, at det sto ti brudepiker og lyste opp i nattemørket for de nygifte for å ta dem imot. Så dette er ikke bare Matteus 25, det er også Lukas 12. Jesus sier der.: la lampene være brennende, og la dere være ombundet om livet, og vær dere like som folk som mottar sin Herre når han vender hjem fra bryllupet, står det. Altså selve bryllupet har allerede funnet sted, men det som venter nå, det er bryllupsfesten. Den som har oversatt dette i norsk bibel, de har skjønt det nå. Men De skjønte det ikke i 1930-oversettelsen, for der sto det 'de som var rede, gikk inn til bryllupet'. Men nå står det 'de som var rede, gikk inn til bryllupsfesten'. Det er forskjell på bryllupet og bryllupsfesten. Jeg ble gift i 1976. Jeg Jeg ble ikke invitert til mitt bryllup. Jeg var selvskreven, jeg. Og Det var kona mi også. Ja. Vi fikk ikke noe skriftlig invitasjon, vi var selvskrevne. Hvem var det som fikk invitasjonen? Det var gjestene, ikke sant? Og derfor sier nettopp Bibelen 'salige er de som er innbudt', for de ser nemlig at Kristus og menigheten kommer fra himmelen og ned til jorden. Så står det 'salige er de som er innbudt' til lammets bryllupsmåltid. Vet du at en dag så skal vi komme ovenifra og ned? Og da kommer verden til å se det skjønneste par man noensinne har sett. Det må ha vært flott å se Adam og Eva i uskylden, men dette blir enda bedre, altså, for Kristus og menigheten er helt fullkomne, og de kommer sammen fra himmelen til jorden. Det er enkelte som har sagt til meg den dagen som han kommer ned til Oljeberget, fra himmelen, For bortrykkelsen skjer først, og så skal han siden ned til Oljeberget. Da skal jeg sitte hjemme i sofaen, og så skal jeg switche fra den ene kanalen til den andre, og så skal jeg se det som foregår på Oljeberget. Ja, jeg skal i hvert fall ikke sitte hjemme i sofaen, sier jeg. Jeg skal være med å ri den dagen, jeg. Ja. Vi skal ri på hester, venner. The Holy Riders. Har du hørt om den? Det er oss, det. Det er vi som er The Holy Riders. Det er en som sitter på en hvit hest, han heter Trofast og Sannferdig. Og han har noe på hoften sin hvor det står Kongers Konge og Herrers Herre. Men kongen, han har en brud med seg, en kongelig brud. Så hærene i himmelen fulgte ham på hvite hester, og de er kledd i rent skinnende fint lin. Det er brudestasen til menigheten. Han endte på det regimeskiftet der, ja. Da blir det en ny regjering her. Ja, Da skal du og jeg bli med i regjeringa. Og regjeringssjefen er enestående. Han heter Jesus. Og den regjeringa blir ikke blå-blå, eller gul, eller grønn, eller, eller rødt, eller hva det måtte være. Det er den hvitkledde regjering som snart skal ta over i denne verden. Er du klar over det? Det var en forkynner her i Norge som var klar over det, talte mye om det profetiske ord. Også under krigsårene. Og nazistene gikk jo fram, og, og det man kunne lese i avisene, det 'Brunskjortene seirer på alle fronter', sto det. Men denne forkynneren som var her i Norge, han sa, 'Det er ikke brunskjortene som skal seire', sa han, 'Det er hvitskjortene som skal seire', sa han. For vi er vasket hvite i lammets blod. Og fordi vi er vasket hvite i lammets blod, så skal vi være med på lammets bryllup. Og så skal vi se alle gjestene benket her nede, for vi skal ned på jorden. Har du lest det, Jesaja? Du kan gå hjem og lese det. Hvis ikke du har lest det før, så les Jesaja kapittel 25. Der står det på dette fjell skal det være et gjestebud for alle folkeslag. Og det står menyen for det gjestebudet. Det er fete og margfulle retter. Og det er gammel, klaret vin og Menyen er klar allerede, og det skal ikke skje i himmelen, det skal skje på jorden, for det står på dette fjell. Jeg tror ikke det er noe særlig fjell der oppe, men det er ganske mye fjell å se rundt omkring her nede. Hvilke fjell er det tale om? Jo, da må du lese sammenhengende i Jesaja, og så skal du se, det er tale om Sion, Guds hellige berg. Der skal Jesus høytidelig installeres som kongers konge og herrers herre, og der skal Guds rike festen finne sted. Det er da vi skal være til bords med Abraham og Isak og Jakob. Og så misforstår mange fordi de leser 'i himlenes rike', og så leser de 'i himmelen'. Men det står ikke 'i himmelen'. Det står 'i himlenes rike'. Og hva menes med 'himlenes rike'? Jo, det er det riket Jesus kom for å opprette her nede. Det er allerede der oppe. Det er i orden der oppe, men det må komme hit ned. Og himmelkongen, han kommer med sin himmelske brud hit ned. Og da kommer de fra alle verdens kanter, fra øst og vest og nord og sør. Og så blir det en fest som verden ikke har sett maken til. Jeg gleder meg til bryllup, jeg, venner. Ja, et bryllup som er helt enestående. Jesus ventet på den dagen. Jeg får vente på den dagen. Jeg håper vi alle som er her, venter på den store dagen. Far i himmelen, vi ber deg, hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen.